Hei og velkommen. I dag er det vlogg. Vi spiller Pokémon Gen 2. Damn, bro. Så Marius er den som kommer til å spille denne episoden på grunn av jeg filmer med min telefon. Det er sånn kirke her, og det er der det neste pokestopp er. Så med mindre vi finner noe awesome på veien, så reklam. Så ser vi dere der borte, da. Ja, ha det. Da har vi kommet til kirka. Hva skal jeg ta deg på? Du kan vise. Pokestopp er akkurat der. Se, ja. Vis litt da. Sånn, nå tok jeg det. Jeg fikk eid ting. Du ser det. Ja, da møtes vi på storsenteret. Nede i skisentrum. Ja, nede i skisentrum. Ja. Pokémon fanger alle nå. For det er min beste nye Pokémon. Du er min venn. Du kommer til å komme. Pokémon fanger deg og alle de andre. Nå er Gen 2 kommet. Herregud. Du er ikke snill, for du har jo fått et kall. Kallet ditt, det er å bli fanget av en ball. Av en som heter Niklas. Marius, dette her blir skikkelig bra. Pokémon fanger ingen nå. Det er det man får, Pokémon. Jeg og Marius, vi har tok nå nettopp fokusere. To bilder. Klipp på skjermen, da fokuserer han. Veldig dårlig. Ja, men vi tok to gummer. Den? Og den der baki der, hvis du ser. Jeg vet på søren hvorfor det er så dårlig kvalitet. Hvis jeg gjør sånn da. Det er de to gummene der. Vi kollekter akkurat prisen da, men vi ser det straks da. Her er en sånn der tog. Og der er Mario som spiller Pokémon Go og killer seg. Og jeg da, med min iPhone, som spiller Pokémon Go. Pokémon Go! Du får kjøre slutt kjørelære. Tror jeg, gjerne, ja. Det er Mario som hadde blitt tatt Pokémon, som vi filmer min mobil. Ja, hvordan skal jeg Skal vi evaluere? Nei. Hva skal der? Spennende greit. Jeg vet at etter dette så skal jeg bare spare til siste utviklingen. Har du siste utvikling? Nei, han har en til utvikling i tredje generasjon. Det er bare andre. Skjønner du han? Nei. Herregud! Du! Det må jeg spare. Du har sin fotoboks. Hei! Det ser veldig teit ut. 100 kroner! 100 kroner, hashtag mitt. Nå går vi videre. Vi ses senere. Hashtag ikke film noen barn. Du, hva søren? Tisser du? Ja. Ja. Foran en kirke. Foran kirke? Nei. Super. Ja. Utrotid. Ha det, jeg håper det. Litt denne videoen, liksom. Ha det. Sånne ting. Ha det. Ja, ha det. Like, kommentere og subscribe.